Dette skulle vært Kulturrådets årskonferanse. Vi skulle snakket om kunstnerisk ytringsfrihet, om nødvendigheten av frie kunstneriske ytringer, om sensur og selvsensur. Nå sitter jeg her alene, med digital fatigue, og kjenner på fraværet. Vi hadde et fint program. Vi skulle hørt Dia Khan i samtale med Nazneen Khan Østrem om sensur i kunsten. Professor i historie ved Nord Universitet, Kjetil Ansgar Jacobsen, skulle snakke om ytringsfrihetens kunsthistorie. Vi skulle møtt kunstnerne bak forestillingen Ways of Seeing, og hørt rapperen Kamelen i samtale med Malin Kulseth. Hatt paneldebatt om kunstnerisk ytringsfrihet og pressens rolle, snakket med Kjersti Løken Stavrum fra Ytringsfrihetskommisjonen, og mye mer. Heldigvis får dere anledning til å delta på noe av det, siden vi arrangerer deler av konferansen som digitale eventer. Jeg vet dere er lei av digitale eventer, jeg er lei selv, men innholdet er bra, så hold ut. Er det én ting denne pandemien har synliggjort, er det verdien av kunst- og kulturarrangementer som arena for menneskelig fellesskap. Når vi går på konsert, teater, danseforestilling, kunstutstilling eller andre arrangementer, deltar vi i offentlig menings- og tankeutveksling. Selv om vi bare lytter, er vi med i fellesskapet. Kanskje særlig når vi lytter. For det er når vi lytter vi åpner oss for andres synspunkter og gjør dialog mulig. I øyeblikket er vi mindre i samme fysiske rom, og menings- og tankeutvekslingen har flyttet seg til digitale flater. Pandemien har ført til ytterligere digitalisering av den offentlige samtalen. Og nettopp digitaliseringen gjennom de siste tiårene har endret forutsetningene for ytringsfriheten fundamentalt. Det har aldri vært lettere å hevde sin mening. Ytringsfriheten har kanskje aldri stått sterkere, og det er fantastisk. Samtidig ser vi at denne ufiltrerte offentligheten også er sårbar. Hat, trusler, mobbing og desinformasjon florerer. Algoritmer og globale kommersielle teknologiselskaper setter agenda for ordskiftet. Tilliten vi har til hverandre blir utfordret. Det er fare for at kontroversielle meninger fortrenges fra offentligheten. Mer stillferdige stemmer, skjøre ideer, lengre tankerekker har vanskelig for å finne sin plass i en offentlighet dominert av de sosiale mediene. Ydmykheten taper mot skråsikkerheten. Utsagn manipuleres og flyttes ut av sin sammenheng for å henge ut meningsmotstandere. Dette skjer også med kunstnere og deres verk på regelmessig basis. Selv garvede kunstnere synes det er både skremmende og ubehagelig at deres verk blir tatt ut av sammenheng, manipulert og misbrukt. Det er bekymringsverdig dersom mobbing av kunstnere fører til at de begynner å legge bånd på seg selv. Eller like alvorlig, at de slutter å bry seg. Kunst eksisterer i dialog med sine omgivelser. Kunsten må være uredd, men kunstnerne må aldri bli hardhudede. En åpen offentlig samtale om kunst og kultur er nødvendig i et demokrati. Og vi skal ikke nødvendigvis være enige om alt. Et demokrati er et uenighetsfellesskap. Vi mennesker er mangfoldige og sammensatte, og det er en styrke. Vi skal leve sammen, og kunst, kreativitet og nyskaping er viktig i et demokrati for fellesskap og samhold. Nyskaping skjer i randsonene og i mellomrommene, og gjerne der det er friksjon. I Ytringsfrihetskommisjonens mandat står det at kunst og kultur er arenaer for å drøfte og problematisere aktuelle utfordringer i samfunnet. Den kunstneriske ytringsfriheten er under press i mange deler av verden, og har også vært et kontroversielt tema i Norge det siste året. De siste ukene har vi fulgt rettssaken knyttet til teaterforestillingen Ways of Seeing. Ways of Seeing er et godt eksempel på at den frie kunsten havner under press, til tross for at ytringsfriheten står formelt sterkt i Norge. Og samtidig et eksempel på at den frie kunsten er helt nødvendig. Et velfungerende demokrati forutsetter frie kunstneriske ytringer som kan eksistere utenfor konsensus og etablerte konvensjoner. Hanne Arendt snakker om kunsten som en korrigerende andethet. En av kunstens mange funksjoner er å være et korrektiv, et alternativt tankesett. Kulturrådet forplikter seg til å forsvare det kunst- og kulturfaglige perspektivet i møte med andre interesser. Det innebærer at Kulturrådet gjennom sine prioriteringer skal legge til rette for at kunst og kultur kan ta opp i seg diskusjoner i samtiden, også når de oppleves som utfordrende. Det skal være mulig for kunstnere, arrangører og produsenter å ta risiko. Vi skal, gjennom våre ordninger, forsvare kunst- og kulturuttrykk som frie ytringer. For meg personlig, både som komponist og kurator, har frirommet kunsten representerer alltid vært en drivkraft. For å holde det rommet åpent må det stadig kjempes for. Ofte ved å velge de ubehagelige løsningene fremfor de komfortable. Den skumleste selvsensuren er den som sniker seg inn over tid og gradvis gjør oss konforme. Derfor trenger vi kunst som utfordrer det komfortable.